Dagsnytt klokken 12. Politiet Stavanger pågrep i går kveld 4 mennesker mistenkt for å drive med ulovlige radiosendinger. Sendingene som pågikk i hele går forstyrret blant annet instrumentene på skolen. Ja, god morgen fra Filippinene. Det litt annerledes dag i dag, men helt overskyet. Kjenner meg nesten ikke igjen. Så det ikke noen stjerner på været foreløpig. Ja, god morgen. Ja, som vanlig er jeg så tidlig oppe. Jeg får jo ikke sove, jeg våkner alt for tidlig. Lenge før solen har kommet opp, lenge før det er sjans til å få noe varme. Men regnen er den i hvert fall ikke, da. Jeg reiser helt til Filippinen nå, så får Stavanger vær. Jeg synes nesten litt synd på deg, jeg sikker. Nei, jeg har sjansen på å bruke morgenstemning av Grieg i dag, tror jeg. Og jeg tror det kan bli en bra dag. Er ikke sant? Jeg ser jo 2 satellitter. Når det er satellittklart, da må det bli sol og varme. Jeg satser på det. Får vi se hvordan det er hos unge satellitter. Ja, god morgen. Her er vær fra Sandmagell. I dag så ser det ut som det kommer til å bli lett skyet. Cirka 14 varmegrader. Nattemperaturen kan ligge på rundt 8 varmegrader. Og vinden rundt 4 meter i sekund. Det er jo nesten ingenting. Fantastisk. Det ser ut til å være en temmelig bra dag. Solen kommer til å legge seg sånn ca. 18.39 i kveld. Så ha en riktig god dag alle sammen. Ved Santa Fe. Dagens bilde fra Lindesnes er jo omtrent like fint og skarpt, så det norske helsesystemet er funksjonerende. Jeg hører nå skrekkreportasjer om at norske apoteker er tomme for blodtrykksmedisin og for blodfortynnende medisin, og at det nå er til og med problemer med å få kreftmedisin i Norge. Kreftmedisinen er jo kort og godt forbudt i Norge, vet dere. Stavanger, the most beautiful city. Ja, jeg er så oppgitt over nyhetene om det sviktende norske helsevesenet, så jeg ikke engang klarer å ha blodtrykksmedisin. Altså, hvordan skal folk bo i Norge hvis de ikke får kjøpt blodtrykksmedisin på apotekene? Det er jo helt sprøtt. Altså, hevder de at Norge er et godt helsesamfunn å leve i? Det er bare bløff. Nei, nå må vi begynne å snakke litt om været. Det ser bedre ut i Stavanger enn i går. Med hensyn til vinden. Men det regner i Stavanger. Og huff og huff. Ja, bedre ser det også ut i Øygarden, hvor det faktisk har blitt ganske stille. Det er ikke gode sikt, men vi kan ikke bruke det som unnskyldning for å ikke gå i gang med arbeidet. Nå er det stille. Så nå får vi se om det er noe tag i den norske marinen.
Septimus har vel egentlig i mange uker nå antydet at de ikke har helt troen på den norske marinen. Hva er Septimus? I Ålesund er det så glatt at det blir problemer til og med for brøytemannskapene. Ting gikk ikke helt etter planen for brøytevakter i Ålesund. Her ligger to brøytetraktorer i grøfta. Den ene brøytetraktoren havna i grøfta fordi det var glatt. Så skulle den andre brøytetraktoren hjelpe til, men sklei i samme grøft. Vi fikk opp begge to ganske raskt, og nå er begge to i drift. Det var ingen personskader. Sånne uheld skjer, sier Brandt. Ja, velkommen til Værkanalen. Vi skal nå ut og gå en liten tur, bare for å ta noen bilder av i all hovedsak været da, men jeg håper jo at vi skal klare å finne noen interessante ting å vise i løpet av denne turen vi skal gå. For som dere ser, så er det et alldeles nydelig tur der nå. Vi tenkte å starte turen med å gå i elveløpet til Rio Albarecas. Det har jo vært mye vatten her nylig, så det er en del størkna slim langs kantene. Men ikke verre enn at det går an å gå på, tror jeg. En liten pussig detalj er denne sprekken i betongen her. Med all den vegetasjonen som har vokst opp midt i betongen. Det er bare en alldeles liten tynne sprekk. Som har ført en voldsom oppgroing av vegetasjon. Og det må ha skjedd i løpet av bare få dager siden. Ja, bare få dager siden så stod dette under vatten. Jeg lurer på om det er for tidlig å konkludere med at det har blitt vår i Merida. Det ser ganske vårlig ut. Og det føles ganske mildt ut også akkurat nå. Ikke noe tegn til spiring på trærne, men de trærne der er sent ute, alltid. Det er en del trær som har begynt å få nye skudd nå. Denne beden av San Lasso-akvadukten er ikke romersk. Den er bygd på grunn av at byen trengte vatten etter den romerske akvadukten sluttet å verke. Så denne er bygd for 500-600 år siden bare. Skal vi kalle den moderne akvadukt. Veldig vanlige bilder fra Barretten. Første gang jeg ser ordentlig regn. Men det er godt og varmt. Så det gjør ikke meg noe.
Det blir vel litt feil å si at du aldri har opplevd ordentlig regn før, Sigurd. Du har jo også bodd hele livet ditt i Stavanger. Og du har opplevd mye regn. Det er vel egentlig bare bergenserne, i hvert fall av byboere, som har opplevd mer regn enn det vi har opplevd med som kommer fra Stavanger. Det er en liten bygd et sted på Vestlandet, som faktisk har tre ganger så mye regn på oss snitt som det er i Bergen by. Så de har det vel verst. Nei, jeg er rett og slett værflyktning. Jeg ble så drittlei av dette regnværet, altså, som det er i Stavanger. Hele veien, 24-7. Velkommen til kaffebloggen. Og så snø og is og kulde. Og i dag så tror jeg at vi gir værprisen til Merida, i hvert fall hvis prognosen holder. Jeg synes ikke Ove snakket om så mange grader. Jeg snakker det i hvert fall om at det skal bikke 20, at vi skal få... Ja, rett og slett. Jeg sa jo i går at det føltes som våren var kommet. Og følelsen har ikke gått over. Den er der ennå. Jeg nesten vårer. Bare synd, altså, vi kan ikke gå og sette oss på uteserveringen på Baltasar. For bare Baltasar finnes ikke. Eller finnes han cirka, hva var det der var? 230 uteserveringer i nærområdet her. Noe i det, tror du, jeg husker ikke tallet helt, men... Det var ikke så mye som 250, men det var i hvert fall over 200. Bare inn forbi et lite område her. Uteserveringer. Altså, det regner vi ikke med restauranter og de som ikke har uteserveringer barer, for der finnes det jo faktisk noen barer også som ikke har uteserveringer. Det er noe ganske tøft å leve med, da. Og folk vil jo helst røyke litt. Ja, tusen takk for at du viste konsertopptaket, men det var jo altså fra mange dager siden, det var raffen det, så... Jeg likte så godt at jeg viste konsertopptaket. Vet du, Raffen? Når jeg hørte... Du påverket meg, du, med det konsertopptaket. Vet du hva jeg gjorde etterpå? Jeg har altså Umma Gumma, selvfølgelig. Jeg har den ikke på vinyl lenger. Den ga jeg vekk til en som samlet på vinyl. Jeg hadde en sånn en japanske pressing, så de påstår at det skal være så mye bedre. Det var mye vinylhysteri. Jeg hadde i hvert fall en sånn japanske pressing av Umma Gumma. Jeg kjøpte den jo på CD. Men du vet, sånn... Jeg vet ikke om jeg kan spille en optiske plate i det hele tatt, altså. Jo, altså den... PC-en som jeg bruker til å se TV på, som omtrent ikke verker som PC, for han er jo så dødstreig, altså både skiftet TV-kanal tar jo 5 minutter. Men altså når du først har fått den til å komme inn på den siden, så er han jo grei. Han holder ikke noe på å stoppe streamen, han funker. Det samme også som skifter en YouTube-video, tar gjerne flere minutter, men når først videoen er i gang, så går det an å se han. Den kan jo ikke regelrett spille CD-plater på, altså. Men det er den eneste som har optisk stasjon. Jeg synes det er litt trist at alle har sluttet med optisk stasjon. Det vil si at du sitter med en masse plater, så er det jo fremtiden. De er like mye verdt som Betacam-videokassetter. Altså, det som er på dem er jo toppkvalitet. Men hva hjelper det når du ikke får spilt det av? Jeg har kjelleren full i Betacam. Kassetter. Så viste vi også en liten... Ja, om det var konsert eller så. Bildene var litt vanskelig å dømme, men jeg dømmer det etter lyden, jeg. En veldig, veldig bra konsert. I går, en video jeg fikk fra Ragnar Kisten. Da fulgte ikke noe info med, men under chatten i går, så fikk jeg vite at han som synger er selveste Ragnar Kisten. Så jeg synes vi skal ta den videoen om igjen. Han skrev i chatten at, nei, han drev ikke med sang nå, for
det var kommet en sånn konflikt på. Jeg skal ikke gjengi det der skitt, for jeg tar skitt, men altså, på utdannelsesstedet, jeg lurer på om ikke det, ja, jo, jeg husker det, men jeg tør ikke si det i tilfelle, jeg husker feil. Jeg vil ikke spre feil informasjon. Der han gikk og studerte sang, der hadde de rett og slett dårlig ledelseskultur, så han røyk uklar med de som drev stedet, og dermed så har det ikke blitt en karriere for han. Men hør på den stemmen! Hør på Ragnarkisten! Ja, takk, Ragnarkisten. Send gjerne flere videoer, og hvis du har noen som du er litt mer lys på, så skade ikke det da. Nå skal ikke jeg kritisere noen for å ta videoer feil, men skal man si det sånn, hvis du vil ha en video som dekker hele skjermen, så skal du ikke holde telefonen sånn. Da får du en smal stripe på midten. Og så hvis den av veldig, veldig god kvalitet, noe de vanligvis ikke da, så kan du jo zoome litt inn, og så får du dekke litt mer av skjermen. Så kan du legge på noe tråke i siden og sånt, som bare egentlig... Jeg synes det forstyrrende, men jeg legger det nå på selv siden. Alle bruker det for tiden, så bruker jeg det også. Nei, hold telefonen som om det var en hamburger. Da får du et bilde som dekker hele skjermen. Mye, mye kjekkere. Og så er det jo mange som er opptatt av handlerne Lars von Trier og dogmereglene hans. Ja, altså, hvis det er et lys, så slår de i hvert fall på det da. Trenger ikke gjøre det dårligst mulig, sånn som Lars von Trier vil. Nei, jeg synes jo han lagt en veldig bra film, og den aller første, denne forbrytelsens element, den synes jeg jo er en geniale film. Om en etterforsker som etterforsker... Lotterimorderne, eller lotteri, det en lånsellere, lotterisellere, de blir mordet. Og så det en etterforsker som etterforsker dette. Og i løpet av etterforskningen så, nå skal jeg spoile hele filmen for dere, så blir han klar over at han på jakt etter seg selv. Nei, jeg spoiler ikke filmen, den like god for det om dere vet det. Men en veldig sære film. Og det ingen dogmefilm, altså der har han virkelig brukt alle kunstens regler. Og så plutselig så finner han ut at han skal lage dogmefilm. Altså jeg vil jo se en dogmefilm, det er jo sånn som de lager i Hollywood. Altså sånn klassisk klipping og ja, det er dogmefilm. Godt med lys, altså dogme er jo regel. Og det er jo i Hollywood de kan lage
filmer, så det Hollywood sine dogmer vi må følge. Handler om Lars von Trier kan ta reglene sine og dra et visst plass med dem. Altså, jeg orker ikke se filmer tatt med håndholdt kamera, det greit. Det kan gå med en liten video på YouTube, sånn 10-15 minutter. Sånn som den der konserten til Raffen 79. Veldig bra at den var tatt håndholdt. Altså, skulle den stått på stativ, så hadde det blitt kjedelig. Men ikke en hele spillefilm. Nei, takk. Dogmefilm. Nei, takk. Vi kan se det sånn. Nå har ikke jeg mye å fare med i dag, fordi at vi har litt å gjøre. Men vi må se til flere kommentarer. Christian, han sier, så ikke Blue Max blant spillene, ellers morsomt. Blue Max? Ja, men vi kan jo se på Blue Max. Vi kan se på Blue Max, og etter Blue Max så kan du til og med få en ufo-stappfull i hemmeligheter. Jeg har noe mer å snakke om. Jeg kunne sikkert funnet på noe kontroversielt hvis det gjaldt det da. Det er jo så mye galskap man så hadde hørt på radio. Nevnte jo litt av det i været. Jeg ble jo nesten ferige med det i været. Men jeg synes jo at det er en skandale når jeg nå hører at det ikke går an å kjøpe blodtrykksmedisin på norske apoteker. De er utsolgt. Altså, hva slags helseregime er det som ikke passer på at det er norsk nok medisin på de norske apotekene? Ærlig talt, altså. Her i Spania er det aldri noen sånne problemer. Her er til og med medisinen billig, og her får du service. Her kommer du til legen din. Nei, altså, det er dårlig. Jeg forstår ikke hvorfor tror noen at Norge har sånn et bra helsevesen. På grunn av at vi bruker så mye penger på det. For det gjør vi. Vi bruker sinnssykt mye penger på det norske helsevesenet. Men det funker ikke. Det funker ikke. Jeg er selv et bevis på det. Jeg har hatt så mange mislykka operasjoner at jeg til slutt bare ga opp å bli operert. Så nå lever jeg på veldig, veldig reduserte pustekapasitet, for de klarte faktisk ikke noe sånn som å fikse en punkterte lungengang på sykehus i Norge. 4 mislykka operasjoner, hva sier dere? Jeg har aldri hørt om det før. I Spania der driver de transplanterer hele ansikter på mennesker som har fått brandskader og fått ødelagt ansiktet. De krever jo litt psykologhjelp de da, fordi at det plutselig etter operasjon så våkner de opp med ansiktet til en død mann som har da testamentert dette her ansiktet. Så han vet at det er noen som kommer til å gå rundt og se ut som han, men det pleier å være et lite sjokk for de som våkner med en annen sitt ansikt. Men det har de også klart å håndtere veldig bra i Spania. Flere ganger har de transplantert ansikt, og ingen har begått selvmord. Selv om det var mange som trodde det. Nei, men skal vi ikke bare se på denne Blue Max? Christian, du spilte vel med Blue Max, du? Husker du Desert Buzz? Jeg vet ikke om jeg har mulighet til å finne noe klipp ifra Desert Buzz, men nei, altså, Blue Max, det var noe litt actionfullt. Blue Max, flyspill, Desert Buzz. Ja, siden jeg ikke har noe klipp, så må jeg bare fortelle om Desert Buzz. Altså, du ser utsikten ifra en bussjåfør. Sett CD. Og det er en slags dokumentariske film. For det at han som skrev spillet, han baserte det på en tur ut gjennom ørkenen til Las Vegas. En kjøretidtur med buss på 8 timer. På en vei som det ikke finnes trafikk på. Og så er han snorbeinet. Men bussen den er litt sånn skranglet i hjulene, så den holder ikke helt beinkurs. Så du må da sitte som bussjåfør og så holde bussen på veien. Og så varer bussen turen, altså den varer i 8 timer. Og så kan den ikke pauses.
På grunn av... Ja, bussjåføren kunne ikke ta pause. Det var hans oppgave å kjøre den bussen i 8 timer. Det finnes som videospill. Synd jeg ikke har et klipp av det. Men nå kommer altså... Blue Max fra Commodore 64. Thank you.
Jeg håper du likte det gjensynet, Christian. Alltid kjekt å se disse gamle Commodore-spillene. Grafikken jo nok så utrolig sammenlignet med våre dager. Jeg lurte litt på om jeg skulle ta et klipp fra prikken sin siste opplasting, men jeg får ikke tid til det i dag. Men så dere ser så har jeg faktisk funnet Desert Bus på nettet. Og jeg tenkte vi kunne snakke litt om den i morgen, for det var vist ikke til den bussturen jeg sa. Det var en annen, veldig kjent busstur. Jeg skal komme med informasjoner om det i morgen, for det var så mye å lese. Men bussturen den i hvert fall 8 timer, og kan ikke pauses. Og det har satt en verdensrekord, der en fyr som har spilt det 4 ganger etter hverandre. Altså, 4 ganger 8 timer etter hverandre, det er verdensrekorden i Desert Bus. Som hvis det er et Sega-spill. Ja. Sikkert veldig populært. Nei, men jeg skal ta med det i morgen. Og så kanskje et lite klipp fra Fortnite også, som de kan sammenligne. Nå skal vi ut. Nå gjør vi gjerne for å filme bittelitt også, så vi får noen friske værbilder. Men i hvert fall minne om at det blir direkte sending i dag når klokka 18. Så da har jeg lyst til at det flest mulig er med. Så dere får ha det godt så lenge. Nei, jeg er vel tilbake etter disse værbildene som vi nå skal ta på en tur. Vi skulle handle litt. Ja, fjernkontroll er kjekt, det er hvis han bare verker. Ja, vi har tatt turen til en høyde rett i utkanten av byen. Litt nord for sentrum. Dere ser det er litt varmedis, men den kommer til å forsvinne den. Temperaturene skal passere 20 grader i dag, sier værmeldingen. Bygget som kommer inn i bildet nå er LO sitt bygg, holdt det på seg. UGT. Forferdelige greier. Helsesenter Nord. Ikke så mye av utseende. Men i motsetning til det norske helsevesenet, så er dette fantastisk fungerende. Nei, nå skal vi kjøre til Carrefour og ta en timelapse på veien. Ja, da var vi fremme på Carrefour. Norge, de har planer om å bli kontantfrie, mens i Spania så setter Carrefour opp veksleautomat. Så lenge lever kontantene. Thank you.
Ja, det var handleturen vår. Den der veksleautomaten til Carrefour, den er ganske kjekk den. Før i tida så måtte du pakke mynten inn i noen sånne små sylindere. Og så gå i banken med de, og så... Ja, det var en nok som stendige prosess, ikke minst det med å pakke de i disse plastikksylinderene. Og så... Ja, det å stå i kø i banken er ikke så veldig kjekt. Så det er kjekt at Carrefour har fått seg en sånn panteautomat. Ja, nå tenkte jeg at vi skulle se hele Desert Bus. Nei, bare spøke. Den varer i 8 timer, den kjøreturen. Så det får holde med det som ligger i hjørnet. Men jeg skal se noen ord om det i morgen, tror jeg. Jeg tror jeg skal klare å finne litt info om han som har lagt programmet. Som kan være litt morsomt. Nei, i stedet for så tenkte jeg rett og slett å bare avslutte dagens kaffeblogg med noen tips om hvordan du kan best ta videoer. Du vet, hvis du tar videoene sånn, som power-video, så blir det som sagt bare et lite smalt felt på midten av skjermen. Men hvis du holder telefonen sånn, som en hamburger, så dekker det hele skjermen. Så gjør opptakene sånn. Men derimot, hvis du allerede har gjort noen i tower-format, og så du syns at kan passe til kaffebloggen, så send de nå inn til meg allikevel da. Ta imot alt. Trenger ikke være god kvalitet på det, men det må være mulig å... I hvert fall må det være gode lyd hvis det er dårlig bilde. Det må være noe det går an å oppfatte. Så med det så vil jeg bare minne om direktesendingen som begynner klokka 18. Og ønsker alle sammen en riktig fortsatt god onsdag. Men ikke glem direktesendingen på denne kanalen klokka 18. Nå filmer jeg i det jeg vil kalle hamburgerformat. Jeg holder mobilen akkurat som det var en hamburger. Og for å få med hele akvadukten så må jeg jo panorere litt. For den er jo ganske lang. Men skal vi se på forskjellen hvis jeg skifter til sånn tårnformat. Vi får jo med nok så mye mer himmel og nok så mye mer av bakken. Men relativt lite av akvadukten, så det må jo da panoreres mye, mye lengre for å få med det samme utsnittet. Og så dekker du bare en liten del av skjermen da. Det går jo an å korrigere videoer som er tatt i tårnformat i redigeringsprogrammet med å zoome inn på dem. Det har jeg gjort her. Som dere ser så er jo resultatet av det en vesentlig reduksjon av billedkvaliteten. Dessuten så løser det ikke noe problem. Du får veldig lite av akvadukten med i ett bilde. Nei, så det beste er jo uten tvil å holde seg til hamburgerformatet. Da blir oppløsningen best, og du får mest med deg i bildet. Ikke så mye himmel og ikke så mye plen, men ikke det så interessant. Jeg lovte dere en UFO full av overraskelser i dagens kaffeblogg. Ja, det er min litt kreative oversettelse av en titel til Pink Floyd. Så nå, helt til slutt, skal dere få høre ifra Umma Gumma, The Saucerful of Secrets. Og ikke glem direktesendingen klokka 18.